nerd! Yeah! Åh, vi nerder! Det er vi ikke! Kast deg den blikken da! Kan du ikke kaste den? Ja! La oss starte den låta! Boom, boom, tsch! Boom, boom, tsch! Boom, boom, tsch! Jeg satt på do, klokka to. Men da var det tomt for dopapir. Men da var det litt igjen. Yeah! Det tørke rumpa tok de lomma og løp til bussen. Da hadde jeg glemt penger. Da var det noe i lomma mi. Det var ikke penger, men dopapir. Takk for at du hørte låta. Dassen var løp låta.